God kveld i novembermørket, folkens. Da er pratevideoen min på lufta igjen. Jeg skal i dag prate om noe som fikk høre om i jul i Skomakergata på 70-80-tallet, nemlig alt for tidlig julen. Det var det som het frøken Antijul, som var veldig mot dette med at jula begynte alt for tidlig, og det er jeg helt enig i. For jeg er også en sånn Mr. Antijul, eller sånn, ja, litt som Mr. Antijul. For jeg har også syntes at jula begynner alt for tidlig. Nå vet jeg at noen som er i butikker og sånn, de sier jo at grunnen til at den starter jula så tidlig i butikka, det er til praktiske årsaker. Det er at man skal rekke å få ut alle julevaren innen jula begynner, innen juleinnspurten da, og innen jula over, men ja, personlig synes jeg det er litt dårlig unnskyldning. Nå skuffer de ut julesaker i butikka fra oktober, slutten til oktober, og jeg synes litt om det. Jeg blir nesten forbannet når jeg kommer i butikken i tidlig november og ser det mer julevarer enn det er normale helårsvarer der. Så dette er noe jeg forbanner meg på hvert eneste år. At jula starter så for dem tidlig. Og det gjør det at når jula først kommer, så er jeg møkklei alt som har med jula å gjøre. For jeg har vært eksponert for jul i så mange uker i forkant. Alt det første jula virkelig kommer, da er jeg lei jula før den kommer, og det blir veldig feil, synes jeg. Før så ble jeg veldig eksponert for jula på Facebook. Irriterte meg over at folk la ut julestatus og julebilder og alt mulig sånn tidlig i november. Men nå har ikke jeg det problemet lenger. For nå er jeg veldig lite aktiv på Facebook og følger lite med på det andre jeg driver med. Jeg driver hovedsakelig med mine egne ting. Så nå kan jeg ikke si at jeg irriterer meg over det folk legger ut av juleting på Facebook. For jeg ser det ikke, jeg er ikke på feeden. Jeg er aldri på feeden og scroller, så slik sett så blir jeg forskånet for det verste julefjaset. Og det er litt godt, synes jeg. For min del så skiller jeg klart mellom advent og jul. Nå føler jeg at jeg bare gjentar meg selv, for jeg har sagt flere år før på sosiale medier. Men det er ikke mulig sikkert alle dere som hørte det jeg har sagt det før, men for min del så skiller jeg mellom advent og jul. Advent, det starter i begynnelsen av desember, cirka 4 uker før jul. Advent, det betyr ventetid, at den venter på det som skal komme. Jula, den starter 24. desember klokka 5 på ettermiddagen. Da ringes jula inn. Det er ikke jul før julaften. Advent er det ikke før begynnelsen av desember. Og når folk begynner å pynte til jul og nesten feire jul i november, da føler jeg at vi er veldig ute å kjøre. For da drar vi julehøytiden utover en 2-3 måneders tid. Jeg kan si at nesten en femtedel til året, så driver folk med jul. Enten pynter de til jul, eller så handler de til jul. Eller så tenker de på jul, eller så feirer de jul. Eller så driver de med en eller annen form å forberede jul. Og jeg synes det er dumt å forberede noe som kanskje varer en dag. For min del varer jula en dag, for andre varer en uke kanskje. Men jeg synes det blir mye styr med... Kanskje kjenner en bil som blunker inn her, ja. Jeg synes det blir litt vel mye styr for å stelle stand til noe som varer en 2-3 dager, da kan du si. Bruke 2 måneder på å stelle stand til noe som er over på en dag eller to. For min del så er jula julaften. Når julaften er over og vi skriver første juledag, da er det ikke jule for meg lenger. Riktig nok har vi julepynt og sånn fremme til første, altså andre, tredje nyttårsdag. Men for meg så er jula på julaften, det er det som er høytiden for min del. Julaften med middag og pakker. Det er jul for meg. Første, andre, tredje juledag og så videre. Det er bare sånn helgefri uke nærmest. Jeg synes ikke det har så mye med jul å gjøre når jeg er ferdig med julaften. For det er da nissen kommer, der har vi et ribbe. Og julaften, det er jula for meg. Og slik sett så synes jeg at man skal pynte til jul da. Ta fram julepynt og pynte juletre og like ting. Så er det noe jeg per definisjon liker å gjøre på lille julaften.
Men til praktiske årsaker så gjør vi det et par dager før, 21. og 22. Så vi pleier å dra bort til Gøstgalp og svogeren min på julaften. Vi drar lille julaften, kommer med første juledag, og da bruker vi den 21. og delvis den 22. på fynte. Men jeg vet at til og med det synes mange er for sent. Men jeg synes å pynte til jul i tidlig desember, det er for tidlig. Pynt juletre i begynnelsen av desember, det er bare tull. Det irriterer meg hvert år, så jeg ser juletre i vinduet av folk før midten av desember. Da blir jeg nesten forbanna. Så jeg er litt sånn anti-jul. Jeg er litt sånn grinsjen. Jeg har sånn grinsjen-krus som jeg kjøpte for et par år siden. Fikk jeg venninne ta meg til å lage det. Der står det foran at I'm 100% grinsj. Jeg har tatt en DNA-test, jeg er 100% grinsj, står det der. Og så står det på baksiden av kruset. Kødda, jeg er bare 98% grinsj. Men jeg er litt sånn grinsjen, altså det innrømmer jeg gjerne. Og jeg er veldig oppgitt over at jula starter alt for tidlig, både butikker, og at folk flest begynner med at jula tidlig dum også. For selv om butikker gjør det, så er det dermed sagt at vi må gå mann og hus og kjøpe julesaker i november, selv om det står fremme i butikken. Vi kan ha is i magen og vente til litt ut i desember før vi går og handler. For min del så er det litt unntak. Det er julegaver. Jeg liker å være tidlig ute med. Og jeg budsjetterer med julegaver for trygda mi 19. november. Så etter 19. november, da er det fritt fram for oss å kjøpe julegaver. Og julegaven til samboeren min, de kjøper kanskje allerede på sommeren. I år kjøpte jeg den første julegaven til samboeren min i august, tror jeg det var. Men, ja, det er unntaket som bekrefter regelen, kan du si. At jeg liker å være tidlig ute med å handle julegaver, men alt annet som har med jul å gjøre, og julestemning og julepynt, det vil jeg ha fram før det nærmer seg jul. Og da snakker jeg sånn rundt den 20. til 22. desember. Da skal nisser og julepynt fram. I advent så er det lys i vinduet, det er adventstaket med 4 lys på bordet, og det er en adventskalender som gjelder i advent. Før som sagt så skiller jeg mellom advent og jul. Advent er ventetid, jul det er jul. Da tror jeg avslutter denne videoen her. Vart litt sånn negativt fokus kanskje, men jeg tar gjerne mot kommentarer uansett. Har du noe å si på det jeg har sagt, så skriv i kommentarfeltet. Hvis ikke så avrunder jeg her, og vi høres ved en senere anledning. Takk til dere som så på.